Hallo, hallo. I dag sto jeg opp litt før 5 og gjorde ferdig en rapport som jeg begynte på i går. Så jeg har gått gjennom alle beste tilbudene på innskuddsrente eller sparerente. Så jeg har lagt en liten rapport som jeg har lagt ut på mine avtaler. Så jeg har en ting der fra før, det beste boliglånet. Det er jo en spesialtilpasning hvor jeg samler inn opplysninger om den løsningen kunden har i dag. Og så lager jeg et oppsett for å vise hvilke banker som er mest sulten på den kunden. Så det er en veldig kjekk sak. Så langt så har alle spart mange tusen i året på det. Så det er veldig gøy. Så den nye tjenesten, det er en statisk rapport som viser helt enkelt de aller beste stedene å ha penger stående. De beste, helt vanlige kontoene fri til bruk. Og det beste alternativet var 230 ganger bedre. Nei, 230% bedre enn hva jeg hadde. Det var 23 ganger bedre enn den løsningen jeg hadde på en av mine kontoer. Så det var ganske greit å kjøre den sjekken da. Så hvis du går inn og kjøper den tjenesten i løpet av de neste 2-3 dagene, så kan du bruke en rabattkode som heter testkunde, og da får du den for halv pris. Så det. Og ellers så har jeg jobbet masse med forskjellige tjenester i det siste. Så til uka nå så er det ting som går live, tenker jeg. Og det blir godt. Nå er sola i ryggen her. Prøv å stoppe opp. Yes! Så det blir spennende å se hva vi greier å få til der. Men i hvert fall, mine avtaler. Nå er det 100% økning i antall tjenester der inne. Og den boliglånet, den er helt ekstremt bra. Og den andre, den er veldig bra den også. Veldig enkel. 75 kroner for den rapporten. Og hvis du bruker koden testkunde, så får du den for halvparten. Så det er absolutt verdt det. Det er ganske fantastisk hvor mye det har å si. En kan jo bruke en sånn konto med god rente. En kan jo bruke den som lønnskonto. Eller som regningskonto, eller bruke den der hvor du har penger. Det er vanvittig mye å hente på det. Så det var det. Vi ikke kommer med noe økonomisk rådgivning eller noe sånt. Men en helt ordinær konto på linje med alle andre kontoer. Jeg lister opp de 10 beste. Og landets største bank er ikke blant dem. Det var der jeg hadde den ene kontoen. Så sånn er det. Oi. Kommer sjøen etter meg her. Alright. Håper du har det fint, at livet er bra. Og hvis du kommer på noen andre ting jeg kunne sette opp inn på mine avtaler, så gi beskjed. Og så får vi se hva verden bringer. Ta gjerne å gå inn på mine avtaler. Det er en meny oppe til høyre, noen streker. Og beste innskuddsrente er den helt nye. Og så har du det beste boliglånet. Det var den som lå der fra før. Ta gjerne oss fredag gårde, for det der har folk veldig mye å tjene på og bruke. Så sant var det.
Da snakkes vi. Ha det bra.